Hei og velkommen tilbake til RBK Fan TV, og vi kommer til en litt annerledes video. Nå skal jeg gjøre noe som jeg aldri har gjort på denne kanalen, og det er å reagere på en podcast. Jeg har allerede hørt podcasten, jeg skal ikke reagere på podcasten live her nå, men jeg har tenkt å prate om selve podcasten som jeg nettopp har hørt. Podcasten som jeg prater om er podcasten til Adresseavisa, som heter Rasmus og Saga, som følger litt ekstra med på Rosenborg og trøndersk fotball, kan du vel si. Og denne gangen så har de pratet med styreleder Cecilie Gotaas Johnsen, og det ble en utrolig interessant og god prat på den podcasten, så jeg anbefaler absolutt alle å gå og høre den podcasten til Adresseavisa Rasmus og Saga med Cecilie Gotaas Johnsen, styreleder i Rosenborg. Om man er enig i alt som blir sagt, det er noe en ting, men i det minste gå og hør podcasten, for det var en utrolig bra podcast, uansett om du er enig eller ei, i det som blir sagt. Og så, gå og hør den podcasten. Gjerne hør podcasten før du uttaler deg om ting som blir sagt i podcasten. Ikke gå for mye ut ifra hva andre folk sier, fordi at vi oppfatter ting forskjellig. Så hvis du ikke har hørt podcasten enda, så anbefaler jeg å gå og høre den først, og så blir du med i diskusjon etterpå rundt selve podcasten. Ok, da tror jeg har sagt alt jeg trenger å si rundt det, og så setter vi egentlig bare i gang. Hvor vil jeg starte? Jeg tror jeg vil starte med noe som jeg synes var veldig interessant. Kanskje det viktigste som jeg personlig fikk ut av podcasten, så ut å si. Og det er det som har med retning for klubben å gjøre. Altså, hvordan retning skal Rosenborg gå? Hvordan stil skal Rosenborg være? Rett og slett, det enkleste måten å si det på er vel, hva skal Rosenborg være? Gotaas Johnsen nevnte det flere ganger. Hva skal Rosenborg være? Hva vil vi at Rosenborg skal være? At det blir satt i gang, prosesser og styremøter, og det er en prat som går kontinuerlig, hele tiden, ikke sant? Hva skal Rosenborg være? Og det skal dette styret her finne ut av. Hva skal Rosenborg være? Stake ut en kurs, og gå den kursen, ansatt trenere etter den retningen man har stilt seg inn etter. Og dette er jo ting vi supporterne har skriket etter og ropet etter i årevis, at vi er nødt til å finne ut av hva Rosenborg skal være, og så må vi ansatt trenere etter det. Fordi at de siste årene, og det nevnte hun også, så har det kanskje blitt, det har vært for mye ansvar på hovedtrenerne. Hovedtrenerne har kanskje hatt for mye makt. Eirik Horneland, ikke sant? Han hadde sin måte å spille fotball på. Han så Rosenborg i den retningen. Hareide så Rosenborg i den retningen. Og Kjetil Rekdal ser Rosenborg i den retningen. Og da blir det veldig sjanglet. Det blir veldig slalom. Det blir veldig, nei, det funker ikke. Og det tydelig, ikke sant? Vi ligger på 9. plass på tabellen, og det er nok et resultat av alt det tullet som har vært de siste årene. Så det at styret nå på en måte innser, og det at det nye styret her tenker at det her er noe av det viktigste vi gjør, er å faktisk få en stø kurs nå. Finn ut av hva skal Rosenborg være, og ansatt trenere etter det. Når jeg hørte hun sa det, nesten en tår i kroken, for det er helt fantastisk. Men det er et stort men. Og det mener jeg at hvis de mener at Rosenborg skal være det Kjetil Rekdal nå mener at Rosenborg skal være, da blir jeg redd. Jeg synes det høres kjempebra at de nå har tenkt å stake ut en kurs, finne ut av hva Rosenborg er, ansatt trenere etter det. Det synes jeg høres kjempebra ut. Men hvis den kursen de nå kommer frem til er Kjetil Rekdal fotball, og at vi i fremtiden her nå kommer til å ansette trenere etter 3-4-3, 5-3-2, ikke sant? Da blir jeg redd. Da blir jeg veldig redd. Og så er det kanskje et argument for at skal det styret her egentlig sette å finne ut av hva Rosenborg er? Er ikke det allerede skrevet i steins ut å si hva Rosenborg er? Altså, written in the stars, ikke sant? Alle vet hva Rosenborg er, hva Rosenborg har vært, hva Rosenborg står for, hva verdiene til Rosenborg er. Det står på nettsiden til Rosenborg. Det er allerede bestemt på en måte. Så at styret nå skal sette seg ned og begynne å prate om at ok, nå må vi finne ut av hva er Rosenborg.
Men det jo på en måte allerede bestemt, så jeg skjønner det argumentet også, men jeg tror det kjempebra at det kommer fra en styreleder nå, som bare sier det at, vet du hva, vi har bommet de siste årene, vi har sjanglet de siste årene, det på tide å stabilisere skuta her nå. Men hvis det å stabilisere skuta betyr å gi Kjetil Rekdal lang tid for å virkelig satt sitt preg på klubben, og at det på en måte er han nå som bestemmer retningen fremover, og så ansetter vi trenere som passer til Rekdal frem i tid, da blir jeg redd. Da blir jeg redd. I så fall så tar Rosenborg en 1-80, ikke sant? Da går vi den veien. Vi har lyst til å gå den veien. Vi går den veien. Om det er rett å gå den veien, hvem vet? Det vet vi jo ikke. Men jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det, og jeg vet at det er veldig mange supportere også som ikke mener at det er rett. Mer ting som ble sagt i den podcasten som er verdt å nevne. Ja, økonomi, selvfølgelig. Budsjettet som ble satt før sesongen. Vi budsjetterer altså i år etter en andre plass. Styret forventer altså da å komme på andre plass med det budsjettet de har satt opp før sesongen. Godtas Jonsen innrømmer at det kanskje er litt vel drøyt, og at det ikke er så realistisk akkurat der vi er nå, men at det var rett på den tida da de satte opp. Og hva jeg tenker om det? Det er ikke realistisk. Det er ikke realistisk at vi kommer på andre plass akkurat nå, men jeg sa det flere ganger når det budsjettet ble satt opp også, at det var ikke realistisk den gang heller at vi skulle komme på andre plass. Med det laget vi har, med de trenerne vi har, med akkurat den situasjonen vi er i nå, og vi var i den situasjonen før sesongen også, det var kanskje ikke like lett å se den da, men vi var det. Så at styret kanskje burde ha sett at det her kunne skje, det burde de kanskje. Hvor den andre plassen kommer fra, det er jeg usikker på. Altså da går de kun ut ifra at Kasper Tengstedt kom og redde av fjorårssesongen, fordi at vi har tatt regnestykket på det før. Uten Kasper Tengstedt i fjor så havner vi på, ja hva er det, femteplass, som er veldig realistisk, og det tenker jeg kan være realistisk for i år også. Akkurat der vi er nå, og akkurat de trenerne vi har nå, så tror jeg nok en, ja, femte-sjetteplass tror jeg nok blir maks vi kan få ut av denne sesongen her, og det er selvfølgelig ikke bra nok. Det er langt ifra bra nok. Så ja, dere vet hva jeg mener rundt trenersituasjonen i Rosenborg. Flere ting, rundt det med treningssituasjonen i Rosenborg, det har selvfølgelig snakket mye om det. Kjetil Rekdal, sett han trygt. Er han Rosenborg-trener den 25. juni? Egentlig hadde hun ikke noe svar på det. I hvert fall sånn jeg tolka det, så hadde hun egentlig ikke noe svar på det. Veldig, hva som sier, kryptisk i kommentarene sine. Veldig forsiktig i kommentarene sine. Jeg tror dette styret her, så jeg var helt ærlig, så tror jeg de er litt redd for å ta en stor avgjørelse her nå, fordi at de er redd for å gjøre feil. Men det må jeg også skryte av på det styret her, og det er at de ikke tar en forhastet konklusjon. Det ser ut som de vil bruke lang tid på å finne rette trener, og for så vidt vi vet, så kan det hende at de leter etter ny trener akkurat nå. Vi så den avisartikkelen som ble lagt ut i Tromsø, som er avis i Tromsø, der det sto at skulle Kjetil Rekdal ha fått sparken da det brent som mest under beina der, så hadde han... hva er det han heter igjen? Gaustrup? Dette må jeg selvfølgelig sjekke. Han, Tromsø-trener i hvert fall, som har gjort det veldig bra i det siste, da hadde han vært en av kandidatene, og også Marti Sifuentes fra Hammarby. Hvordan i Tromsø har fått denne informasjonen her, det er jeg litt usikker på. Gaute Hellstrup er det vel, jeg kom på det før jeg sjekket det her nå, men så dobbelt sjekket det. Gaute Hellstrup er det, Gaustrup, det ble en god blanding der altså. Men uansett, at de skulle være en av hovedkandidatene til å ta over hvis Kjetil Rekdal skulle få sparken når det brent som mest der for en to ukers tid siden. Og det, som sagt, jeg synes det er rart hvordan i Tromsø har fått tak i den informasjonen. Det høres litt merkelig ut, hvordan har ikke adressa den informasjonen liksom, så ja, ta det med en klype salt. Men,
Men men uansett, vi går tillbaka till det Gotos Jonsson då sa om det att och ansätta nya tränare och sparktränare och sånär. Som sagt, jag tror de är väldigt försiktiga. Jag tror de vill bruka lång tid väst om så sparken tränare och vart för väst om så ansätta en tränare, så tror jag nog det kommer att ta lång tid att finna ny tränare, men jag hoppas ju att den processen allerede är igång. Och som sagt, hon var väldigt kryptisk i svaren sina i podcasten, men det kun høres ut som at en prosess var i gang. Kun, igjen, klype salt. Kun høres ut som at det var en prosess i gang. I hvert fall sånn jeg tolka det. Og, men jeg tror det sett langt inn i å sparke seg direkte. Jeg tror det. Jeg tror det sett veldig langt inn i. Men, igjen, dette er jo bare spekulasjoner så klart. De spurte jo om Kjetil Rekdal kom til å være hovedtrener i, mot Sarpsborg den 25. juni. Og igjen, kryptisk, vil jeg egentlig ikke gi noe ordentlig svar på det, og det gjør hun nok sikkert smart, fordi at hvis hun da plutselig sier at ja, det er han, og så plutselig så er han ikke det, ikke sant? Hun sparer jo seg selv på en måte, beskytter seg selv litt, og passer på hva hun sier og uttaler seg om, sånn at ikke det kan bli brukt mot henne i ulike sammenhenger, så hun er jo smart, hun er smart. Jeg må si det at det er vanskelig å lese. Jeg synes det er vanskelig å lese Rosenborg sin styreleder, for at hun er veldig kryptisk, hun er veldig forsiktig når hun kommer med uttalesene sine, og det, som sagt, jeg tror det er fordi at hun prøver på en måte å beskytte seg selv litt også. Og det var vel egentlig det viktigste jeg fikk ut av podcasten, sånn egentlig. Det ble egentlig ikke sagt så mye mer enn det. Men så klart, det viktigste er rundt treneransattelser og sparking og, eller trenersituasjoner kan vi si. Og selvfølgelig, det var nok derfor Rasmus og Saga er også smart. Selvfølgelig ville de ha et møte med henne, fordi at de vet jo at det kommer veldig mange til å høre på. Det er godt PR-stunt, for å si det sånn. Men også selvfølgelig, fordi at de vil at hun skal få snakke for seg selv, og de vil at fansen skal ha mulighet å prate med henne. Jeg så ønsker de kanskje brukt litt mer lytterspørsmål. Jeg tror kanskje det var en 3-4 lytterspørsmål i hele podcasten. Litt svagt, for å si det sånn, hvis jeg hadde så pratet med henne på kanalen her, så tror jeg bare hadde tatt lytterspørsmål. Jeg hadde hatt noen av mine egne spørsmål, så klart. Resten hadde kun vært lytterspørsmål. Fordi at det er så mye som fansen lurer på, som fansen har lyst å få svar på. Og det ene og det andre, ikke sant? Så ønsker kanskje jeg brukt litt mer av spørsmålene, for jeg var inne på Twitter og sjekket spørsmålene jeg har fått, og det var altså sidevis, skulle jeg si, og jeg sjekket kun Twitter, men det kan regne med at det kanskje var mye på Facebook, kanskje på Instagram, jeg vet ikke hva media de bruker, men at det var mye spørsmål, det var det ingen tvil om, og at de brukte så få av dem, kanskje litt dumt, men samtidig så forstår jeg at de ikke kan bruke spørsmål som blir Rekdal sparket, eller sitter Rekdal lenge, hvor trygt, altså, det er mye repetitivt da, det skal sies, at det er kanskje 1000 spørsmål, men det er kanskje bare 25 ulike spørsmål, hvis du skjønner hva jeg mener. Men en utrolig interessant podcast, jeg ble ikke noe kloker. Han sa det jo, han ene i podcasten, og jeg vet ikke om det var Rasmus eller Saga som sa det, men de sa jo det selv også, at jeg blir ikke noe klokere av det her, altså. Og det blir man ikke, fordi at hun er veldig forsiktig, uttalelsen sin, hun er veldig kryptisk. Men det som jeg sa, det kan klypes alt igjen, det er så viktig, men det kan høres ut som at det er en prosess i gang på å finne ny trener, og det som jeg sa det med det i Tromsø-greierne også, veldig spesielt at den kommer ut, litt for tilfeldig til å ikke ha noe, hva som må si, noe sammenheng, eller egentlig ikke for tilfeldig, men egentlig litt for, hva som må si, perfekt for at det bare er tilfeldig, eller at det ikke har en sammenheng med det her som skjer i Trondheim og Rosenborg. Så hva man har fått ut av podcasten, det er vel at det kan hende en prosess i gang, men jeg tror det sett langt inne for dem å sparke Kjetil Rekdal, jeg tror det. Hvis du spør meg her og nå, tror du Kjetil Rekdal er hovedtrener i Rosenborg 25. juni mot Sarpsborg, så jeg svarer ja. Jeg tror det. Fordi at
Jeg blir veldig overrasket hvis for eksempel Kjetil Rekdal hadde fått sparken på mandag nå på mandag. Altså det er så random, det er så tilfeldig. Og hvorfor gjør de det på den måten da, ikke sant? Det høres veldig rart ut. Hvis de sparker på mandag, så har de jo enda dårligere tid til å ansette en ny igjen. Men igjen, nå går det i surr her oppe, fordi at nå begynner tankene å løpsk her, skulle jeg si. Altså, igjen da, så kan man jo tenke at, men har denne prosessen her vært i gang allerede? Har denne prosessen her kanskje vært i gang helt siden det styremøtet, når de hadde skjedd direkte alle Geir Friko på plass? Kanskje er det ting som ble sagt i det møtet som ikke vi vet? Kanskje var beskjeden i det møtet? Dere sett ut her nå til vi finner en erstatter. Det kan ha vært beskjeden uten at vi vet det, ikke sant? Så for oss supportere er det ikke så mye annet å gjøre enn å bare sette og følge med. Men det er utrolig interessant det som skjer i sommerpausen her nå, at det skal være mye evalueringer, sportslige evalueringer som hun kaller det. Og det er veldig interessant, utrolig interessant. Gleder meg til å se hva som kommer ut av det, men jeg blir overrasket hvis det plutselig på mandag, som sagt, så står det skjer direkte ferdig i Rosenborg, for det er så... Ja, det er så tilfeldig. Hvis det hadde skjedd, så tror jeg det hadde skjedd på den måten det skjedde i Vålerenga, at rett etter kampen så skjer det. Men igjen, som sagt, man prater litt imot seg selv her, men igjen så kan det ha noe med at den prosessen har vært i gang allerede, så de haster ikke med å gi ut beskjeden om at Rekdal er ferdig, ikke sant? Fordi at de har en erstatter klar ganske snart. Hvis vi ser på de erstatterne da, som har blitt nevnt, Marti Sifuentes, Gaute Hellstrup, jeg er egentlig ikke noe for noen av dem, så jeg vil være helt ærlig. Jeg var for Marti Sifuentes før han for til Hammarby, når han fortsatt var i Sandefjord. Hvis han hadde tatt over etter Sandefjord, tror jeg kunne blitt veldig bra, for han hadde en utrolig bra sesong med Hammarby i fjor. Men så har han hatt en veldig Bob-Bob-sesong med Hammarby i år. Det er noe rart med allsvenskene i år, da skal ses. Altså, du har AIK på 15. plass, du har Göteborg på 14. Du har Hammarby på 9. er det vel. Du har Djurgården på 5. Det eneste som er som det skal være, er vel at Malmö ligger på toppen av tabellen. Men bortsett fra det, så er det veldig... Ja, det er en merkelig allsvenskans sesong, altså. Det tror jeg svenskene også synes for å si det sånn. Så hvor mye man skal ta ut av det, det vet jeg ikke, men han får det jo åpenbart ikke helt heldig i Hammarby. Så jeg er litt sånn skeptisk på Marti Sifuentes når det gjelder Gaute Hellstrup. Så går det litt tilbake på det jeg sa tidligere i videoen, at jeg håper ikke retningen de stak ut her nå er... Skjer direkte at fotball 3-4-3, 5-3-2, wingback og alt sånt her, fordi at... Altså, hvis det er det, så er jo så klart Gaute Hellstrup sikkert en av de beste vi har i landet akkurat nå. Men nei, ikke Gaute Hellstrup. Please, ikke Gaute Hellstrup. Selvfølgelig, hvis det hadde plutselig blitt han, så hadde jeg selvfølgelig håpet at han skulle få det til, og støtte han, og ikke sant, alt det der, men nei, jeg tror ikke det er rett. Jeg tror vi må... Det som jeg sa i sted, jeg synes det er kjempebra at de nå skal stake ut en kurs for klubben som den skal gå i. Det synes jeg er utrolig bra. Men så må vi ikke glemme bort det at den kursen er på en måte allerede staket ut. Altså, det er ikke så mye mer å stake ut. Den er allerede staket ut fra generasjonene før, ikke sant? Så det handler kanskje bare mer om... hvis du spør meg, så handler det kanskje bare mer om å få toget på sporet igjen. For toget, det ruller videre det, ikke sant? Det er i full fart fremover under Kåre Ingebrigtsen. Og så kom det i 2018-2019 der, da det bare vopp ut av sporet, ikke sant? Og vi har egentlig bare stått der. Vi har ikke gjort så mye mer enn det. Vi har bare stått i den grøfta. Kanskje fordi at det er folk som er redd for å ta avgjørelser. Det er folk som er redd for å liksom begynne å vippe på det her toget, redd seg for å ødelegge det. Folk som er redd for å få det opp på sporet igjen, fordi at hvem skal da kjøre det? Hvem skal ta ansvar for å kjøre det videre? Folk er litt redd for å kjøre det videre. Så jeg synes egentlig det handler bare noe om å finne de rette folkene som kan få det toget opp på sporet igjen, som kanskje er det styr her. Jeg må si det at etter den podcasten her, så vil jeg si det at jeg fikk litt mer respekt og tro på det styret her enn det jeg hadde før podcasten, og det er jo positivt, ikke sant? Men jeg håper jo at de gjør rett. Hvis de gjør feil valg fremover nå, så kommer jo den tiltroen til å gå ned igjen, men
men har lite mer respekt, blir kanske fel ord att bruka, för jag har alltid respekt för dem. Det är inte det, men liksom jag tror du skönt vad jag prövar att säga. Så men att finna de rätta folkan som kanske är det styre här och få det tåget upp på spår igen, och så finn tränaren då som så sett i det lokomotivet och få det framover igen. Spännande. Det är alltså spännande. Kan vara så sa det igen. Jag är lite osäker på vem av dem som är Rasmus och Saga, men det var för den som sa det att det är alltid lika artigt att följa med på Rosmor, men det är alltid lika spännande eller något sånt. Så och det är helt enig för att säga det sånt. Men det vart nog en liten video här, lite över 20 minuter här, i hvert fall på timern. Hur mycket det blir, det vet jag inte, kan jag klippa ut något, men intressant podcast, väldigt bra podcast. Jag anbefaler dock att gå och hör den, och som sagt, please gå och hör den för dock liksom börja uttala dock, för det att vi uppfattar ting annorlunda, så inte på måte, jag vill inte att också sätta och se på den här videon och mig som pratar och så att jag är facit. Det vill jag inte, för det är jag långt ifrån. Jag är långt ifrån facit, men jag har nog bara mina meningar, inte sant? Akkurat som så du har dina och du har dina och du har dina, inte sant? Vi uppfattar alla ting forskjellig. Når Gotos Jonsen säger ting hos sig, så uppfattar du det forskjellig, och det var faktiskt något hon sa i podcasten også, och det är därför jag tar det vidare in i videon här. Att vi uppfattar ting forskjellig. Hon sätter och säger ting. Hon sa faktiskt att hon syns det är väldigt vanskligt det med kommunikationen, något av det hon syns är vanskeligst med att vara styreledare, för att det är väldigt vanskligt hur man ska uttala sig, hur man ska prata, för att folk uppfattar ting forskjellig. Hon kan säga en ting, så kan den ena uppfatta sån och den andra kan uppfatta sån. Och därför syns det, därför är det väldigt viktigt att du som ser på hör den podcasten för du börjar uttala dig, och inte bruk det jag säger här nu som facit, för att det är det mest sannolika och vi uppfattar ting forskjellig. Så när du går och hör podcasten, så kan du plötsligt tänka, nej, vad var det han där film på YouTube pratade om, inte sant? Och det är helt rätt, vi uppfattar ting forskjellig. Så men intressant. Intressant, väldigt intressant det som vart sagt på podden. Och som sagt, väldigt kryptisk, men det kan höras ut som en tränarjakt är igång, och det är nog i vart fall otroligt spännande.